kommer Ronny Deila, som nå til det norske folk skal fortelle hva han sa I garderoben, for det må ha vært en slags, du har jo bodd I Telemark, en slags vekkelsestale à la Åge Samuelsen. Ja, nei, det, altså det vi pratet om bare om vi må slippe ned skulderen mer, vi må spille mer, og det har vært noe I de to kampene før, og første gang nå så det frykt I spillet vårt. Og da, som jeg har sagt, eller sitter litt flåset, jeg røkker heller ned enn å spille ræva-fotball. Og de gutta her skal spille, og da blir de gode. Og det, du ser hva det bor I det. Fy faen for talenter. Du, hva vil du si den største kontrasten på første og andre runde? Nei, at vi slipper oss mer løs, vi spiller mer fotball. Ser, vi kommer under I Haugesund, vi tar igjen. Fordi vi tør å spille. Her gjør vi igjen, vi ligger under. Nesten så jeg blir glad når jeg ligger under til pause, for da vet jeg at vi kan bli gode I annen. Du føler deg ikke så trygg? Nei, ikke når vi blir 2-1 til vårs, for da blir det farlig igjen. Men føler du deg trygg på at gutta går ut I andre omgang og skal levere varene? Jeg vet altså, han bor I det for gutta der, så det ingen problem. Det, gutta trenger trygghet og gode rammer og det, til å prestere, og det har jeg på Marilis. Nå har vi 7 seier her på rad på hjemmebane. Det rått. Men hvorfor må du ha 45 minutter for å finne tryggheten? Nei, altså det noe vi må lære oss på sikt, men jeg tror ikke det blir dårligere trygghet av det her. Gratulerer med dagen. Takk.